Det er ikke vår feil at de ikke har gjort jobben så langt. Så vi skal bare gønne på vi, og så skal vi ta 3 poeng, og så får de fikse resten selv etter hvert. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertlo Steen Sarpsborg. Kjetil, du er tilbake i Norge og i Sarpsborg. Fortell litt om hvordan tilbakekomsten har vært. Den har vært veldig bra. Når jeg først fikk flytta ut av rommet til mor og far etter en uke der, så ble det bedre. Nå har jeg kommet godt til rette, og det er fint å være tilbake igjen. Mange kjente folk, mange nye fine folk, og godt å være tilbake i byen. Du trives og har alltid smilet på lur. Fortell oss litt om karrieren din egentlig, fra egentlig junioralder og framover. Du har vært med på veldig mye. Ja, altså det har jo vært, til tross for alderen, en ganske interessant karriere. Jeg har jo var i Kvikalden og kom til Sarpsborg som juniorspiller når jeg var 14 år. Og dro til England når jeg fylte 16. Var der i 4 år med et lite utlån i Spania, i Girona. Og så gikk veien tilbake til Norge igjen og til Sogndal. Ikke så vellykka opphold der, med veldig minimalt spilletid og et utlån til Elverum i et halvt år i andre div. Fikk noen kamper der, og så starta det med et utlån til Vålinga etter det. Gjorde sakene mine bra. Signerte en 3-årskontrakt der. Havna litt i samme situasjon. De valgte å satse på en yngre keeper. Jeg følte at jeg gjorde sakene mine bra, fikk sjansen. Kom inn mot Mjøndalen, gjorde en god kamp, holdt nullen i neste kamp, og så var det rett ut av laget igjen. Så det var litt sånn frustrerende situasjon. Men fortsatte å fighte på, og muligheten kom igjen senere, og da grep jeg muligheten og tok den førsteplassen. Så etter det gikk veien videre til Frankrike og Toulouse, som også fjoråret var sånn en sesong fylt med veldig, veldig oppturer, men også nedturer, med tanke på at jeg hadde forventa mer spilletid i serien. Det var det jeg håpa på, å komme dit og spille, men samtidig å komme dit som sesong 1 og spille alltid den franske cupen og vinne den, det er liksom det er også noe du kommer til å huske for resten av livet. Så det har vært en interessant karriere, til tross for at jeg kun er 25 år enda. Ja, når du sitter og preker her, så høres det ut som du er 45 år, for det har skjedd litt. Ja da, jeg har vært med på litt, så det er jo også, jeg sier du, som fotballspiller, men også som person, så er liksom, du vokser jo veldig på det, og det er interessant. Og som jeg alltid har sagt, liksom, en kort karriere som fotballspillere har, så har du lyst til å oppleve så mye som mulig, se så mye som mulig. Så det er jo en fantastisk mulighet. Og noen ganger så må du bare hoppe i det og prøve noe nytt. Da sitter vi i den nye Smart Hashtag 1, som er den nye bilmerket hos Bertel og Sten Sarpsborg. Tenkte vi skulle ta deg med på en liten prøvetur. Hold deg fast, Klausen. Dette er som Rashad Mohammed på 4 hjul. 0 til 100 på 3,9 sekunder. Bilen er designet av Mercedes-Benz og bygd av Geely, eller da bedre kjent som Volvo og Polestar. Så det er et samarbeid som gjør at man vil oppleve mye god kvalitet og kjørekomfort i bilen. Mange forbinder kanskje Smart som å være en veldig liten bil. Dette her nye generasjon Smart er absolutt ikke en liten bil. Jeg er 1,85 og har ganske god takhøyde. Denne helelektriske bilen har rekkevidde på opptil 420 km. Med 400 km på firehjulstrekkerne. Den kan også trekke 1600 kg hengefeste, noe som er ganske unikt i det segmentet denne bilen konkurrerer i. Startprisen er fra 399, og det er med ganske bra utstyr, så her er det mye bil for pengene. Og så har du jo fått prøvd å være på begge sider. Du har vært første keeper, du har vært andre og sikkert tredje og fjerde keeper. Ja. Det er jo det spesielle med keeperposisjon. At det er ikke sånn at selv om man begynner på benken, så her er det alle muligheter for å komme inn og bidra. Det er litt enten så er du første valg, eller så er du det ikke. Og hvordan er det? Det er jo det som er det altså, tøffe mentale med keeperposisjonen. Det er liksom enten så går du på trening og livet smiler og du spiller kamp til helga og alt er bra, eller så er du liksom så er du andre keeper, og du vet at som regel så er det jo sånn at nesten uansett hvor god du er på trening, hvor bra du gjør det i uka, så er det en ganske klar førstevalg som kommer mest sannsynlig til å spille. Så sånn sett så kan det jo være veldig frustrerende og tøft mentalt, merket jeg i hvert fall i Vålinga-perioden.
At du føler at du går på trening og du har en fantastisk god treningsuke og du nesten mener selv at du fortjener å spille til helgen, men likevel så er du andre valg og du sitter på benken. Så det å klare å holde seg mentalt i gamet, fortsette å trene, fokusere og være klar når muligheten kommer, det kan være vanskelig. Men jeg føler også at det har vært en av styrkene mine som har gjort at ok, jeg har vært andre og tredje keeper, men når jeg har fått muligheten så har jeg ofte grippmuligheten og tatt plassen som første keeper, fordi jeg har, selv om jeg var andre keeper, så har jeg trent godt og vært litt gjort det litt for meg selv da. Altså jeg vet at jeg kan fint komme på trening og bare kødde bort den treningen her og ikke gidde, fordi jeg kommer ikke til å spille uansett, men da ødelegger jeg mer for meg selv enn for alle andre. Så fokuset mitt har liksom alltid vært at ok, når jeg er andre tredje keeper skal jeg trene og fokusere enda mer enn når jeg er første keeper. Og når muligheten kommer så har jeg gjort meg selv så klar som mulig. Fokus er selvfølgelig alltid viktig for en fotballspiller, spesielt for en keeper. Jeg regner med at du er ganske klar for å være fullt skjerpet, motivert og fokusert når tidligere lagkammerater kom på besøk nå til helgen. Det er mulig å sende Vålerenga litt nærmere stupet. Ja, altså du er alltid fokusert og klar for kamp, men det er alltid noen kamper i året som betyr litt mer enn andre. Og den kampen til helgen nå er litt sånn, litt ekstra betydning. Om jeg vil at Vålinga skal rykke ned, det vil jeg jo helst ikke. Men jeg vil jo også ha 3 poeng på søndag, så det er ikke våres feil at de ikke har gjort jobben så langt. Så vi skal bare gønne på vi, og så skal vi ta 3 poeng, og så får de fikse resten selv etter hvert. Enig, og så da tar vi en nolle med samme clean sheet. Ja, vi fortjener det nå etter 2 litt kamper som har vært litt sånn frustrerende. Så fortjener vi nå en clean sheet og 3 poeng. Lykke til mot Vålerenga. Takk for det. Skjebergveien, kafé og catering, Thomas, hva er det? Nei, vi ønsker at det skal være et tilbud da, til folk i nærområdet, og det blir en lunsjkafé med dagens hverdag og litt smørbrød og baguetter og kaker og litt snadder i disken. Alt som er godt til lunsjen, rett og slett. Rett og slett. Og så er det jo sånn at i Sarpsborg by så er mange kjent med ASVO, og mange er glad i gjengen på ASVO. Det er en herlig gjeng inne bak disken her. Absolutt. Og kjøkkentjenesten, den står du for, sammen med hvem? Ja, nei, det er 6 arbeidstakere da, i tillegg til meg og jeg som heter Ann-Karin. Og jeg tenkte, tror du navnet på alle sammen, eller? Kom med dem. Ja, Dan Sindre og Runar, Anne-Sofie, Mette, Josefine og Amanda. Så gleder vi oss bare til det er ferdig gravd i veien her, så blir det enda bedre besøk inne på kafeterien. Absolutt, det blir bra. Lykke til! Takk! Nå er det endelig helg, etter en uke med overtid, hvor klokka har stått stille og livet har passert i revy. Og jeg kan kjenne hjertet mitt slå, når jeg rusler ned til stadion vår. Flere tusen er på vei, for vi har trua på Sarpsborg i år. Og hele stadion reiser seg opp når vi synger ekte serpehjerter for laget vårt. Vi løfter glasset og tar en skål, ute på matta skårer vi mål. Og kvelden på stadion er fortsatt ung, for det er her jeg trives best. Her er det stemning, her er det fest. Og kvelden på stadion er fortsatt dum. Fra kanten og inn løper en blå hell. Han drar av 2 mann før han kommer i 16, og der blir han 5.
er klar. Det blir stille på stadion når straffa skal tas. Vi løfter glasset og tar en skål. Ute på matta skårer vi mål. Kvelden på stadion er fortsatt ung. Det er her jeg trives best. Her er det stemning, her er det fest. Kvelden på stadion er fortsatt ung. Ja, kvelden på stadion er fortsatt ung. Ja, kvelden i Sarpsborg er fortsatt ung. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertel Steen Sarpsborg,